Jeg ble født for herrens mange år siden på Sjøholt. Og jeg vet ikke annet ifra det første som jeg husker, at jeg var interessert, helt fascinert av levendeskapninger, av dyr, men spesielt av fugl. Og det har alltid vært der. Så jeg kan ikke si hva tid det startet, jeg kan ikke si hvorfor det startet, men muligens er det, far meg var interessert i dyr, var gardbruker, mor min var interessert i dyr. Og begge bestemødrene var veldig interessert i det som de har opplevd, både som bånd i oppvekst og det som de hadde sett senere. Og så utviklet dette her seg sånn, jeg var jo lidenskapelig opptatt av fugl, kikket på fugl hele tiden, og fascinert av det som jeg så. Og det ble nå nødvendigvis avgjørende for hva jeg begynner å drive med senere, både på fritid og i jobbsammenheng. Så det endte opp med at det ble 40 år som naturforvalter. Før det så hadde jeg utdanning som lærer, men det å stå i klasserom, det var interessant nok, men det som var utdannet, det kallet mer. Det er å følge med det livet som du har rundt, altså naturen, det som du opplever, og det som du, det her med, det du startet jo på denne her med at du er fascinert av å kunne se, finne ut hva planter du ser, hva dyr du ser, hva fugler du ser, og sånn grad du kan identifisere det. Og far min var jo flink til å, spesielt dette med planteriv, det som vokste rundt oss, og bestemødrene mine var, kunne fortelle om forskjellige fuglearter som de hadde visst dialektnavnene på, og som de hadde kikket på når de var i deres oppvekst og sånn. Men etter hvert som det du har lært å identifisere det, så begynner du å oppdage ting bakom der. Altså at det er ikke nok med å identifisere, og der er en, det med å, Du går gjennom flere forskjellige stadier på underveis. Det første du er fascinert av å kunne identifisere. Og så da ser du kanskje fugl på avstand. I alle hovedsak på avstand. Men så begynner du komme så nær at du begynner å se deg, så oppdager du at det er jo individer, det er valgfrihet til å gjøre på mange måter det de vil. Og så ser du hvor individer fungerer alene, og hvor de fungerer i flokk og sammen med hverandre. Så da begynner du å bygge opp en historie. Men når du kommer så nær at du får øyekontakt med et vilt eller levende dyr, eller det kan være tamt dyr også på den slags vil, da skjer det noe helt spesielt. Da oppdager du at det her er et levende vesen bak, som oppfatter sin situasjon på sin måte, men det er der er et levende vesen bak, og det levende vesenet kommuniserer med hverandre. Og så begynner du etter hvert å se at her ligger en fantastisk historie. Naturen og dyrelivet, fuglelivet og plantene for all del, det forteller hele tiden en historie som du har mulighet for å lese, hvis du har lært språket, og hvis du kan tolke det. Og da blir det skikkelig artig.
Naturen er ikke noe statisk, det er alltid et eller annet som skjer. Utvikling er i annen retning. Men det som er mest alarmerende egentlig, det er at når du summerer det som etter hvert er kjent om bestandsutviklingen på det aller meste av fugler og dyr, gjelder insekter, gjelder pattedyr, overalt, så er det en markert nedgang i løpet av de siste 50-70 årene. Over hele jorda. Ikke bare i vårt område, ikke bare sånn at vi ser, vi merker det her med oss, så merker jeg veldig godt på langs kysten med sjøfuglene som er bare rester av det som det var for 40-50 år siden. Og det med å eksempelvis oppleve fugl i fjell på runde i dag, kontra det som vi fikk oppleve når vi som tenåringer begynner å farte der ute, det kan ikke sammenlignes. For den gangen da var alt på topp, det, og utviklingen gikk opp her faktisk. Men nå har vi mist den ene etter den andre arten, og det som er igjen er egentlig små bestander i forhold til det det var. Vi har fått en enkelte nye arter som forklarer at det også er et resultat av forandringer i mattilgang. Sånn som havsule var jo, jeg rekner for å være veldig sjelden fugl når vi begynner å fatte ute der, og helt sånn eksotisk. Men i dag så er det jo det, den eneste av sjøfuglene som virkelig har gått fremover. Fordi at havet er fullt med makrell, og det makrell er perfekt mat for havsula. Så det... Men når vi hører meldingene som kommer fra overalt på jorda, så snakker vi altså om 60-70-80% tilbakegang i bestandet på veldig mange arter. Og det, nøkternt sett, er det alarmerende. Og spesielt når en da også har vært veldig opptatt av, og politikerne våre nå er veldig opptatt av det, at ja, i fremtiden så er det havet, eller det er noe et navn på det havrommet, kaller det det. Det er det som skal berge oss. Det er alt for sent. Fordi at det, når jeg studerte i min tid på 60-70-tallet, da var havrommet og spesielt norskkysten, så var det en konsentrasjon av biologisk produksjon. Men det er ikke det lenger. Sånn at det har skjedd endringer som gjør at de forutsetningene som vi lærte da, det er ikke til stede lenger. Og setter en dette her inn i en sammenheng, så er det vanskelig å komme forbi andre konklusjoner at det menneskelig aktivitet, menneskelig overforbruk og menneskelig når mennesket blir den totalt dominerende arten og skapningen på jorda i tall også, da er det et varselsignal om at dette går ikke lenger. Vi møter oss selv i døra. I år har vi møtt i form av en pandemi og, som er ett av elementene i det. Men det er en del av helheten det også. Så det er vi må lære å lese det som skjer rundt oss, og vi må lære å hantere etter det. Og ikke tro at naturen går lager grunnlag for at alt kan vekse. Alt kan vekse opp i himmelen. Naturen, det er sirkulasjonen. Frem og tilbake, rundt og rundt og rundt hele tiden. Men det er ikke noe tilskudd utenfor oss som gjør at vi kan tro at vi kan øke nivået på dette her. Oh.
gjerne ta fatt i spørsmålet om det vi, trenger fuglene. Altså dette her med det her våre mani, spesielt i vår tid, i gamle dag, jeg husker besteforeldregenerasjonen min, de stilte ikke sånne spørsmål, opplevde jeg ikke slik, fordi at de hadde et overordnet syn. De sa at det som de kaller det levende livet, det var det som var rundt, det var planter, dyr og alt mulig. Det skulle få, en skulle ikke, en skulle ha lov å hauste det, men det som en ikke bruker selv, det skal en levere tilbake til naturen, og du skal ikke gå og trakke ned natur i den tiden som den er mest sårbar, den tiden av dyr yngler og sånne greier, da skal du holde deg unna, de skal få fri til å gjøre det. Men i nyere tid så har vi fått mer spørsmål til det vi må sortere. Og det gjorde jeg jo faktisk på Stortinget på midten av 1800-tallet, når jeg vedtok en lov imot rovdyr, eller det som jeg kaller skadedyr. Det skulle være skadedyr og nyttedyr. Men det er umulig. Jeg hamner på den konklusjonen, og sikkert veldig mange med meg, at det at en art eksisterer, det viser at han har en jobb å gjøre. Han har en funksjon, stor eller liten. Og da er ikke det vår oppgave å skulle begynne å sortere disse her og si at du har så stor oppgave at du fortjener å leve videre. Det har ikke vi bruk for. For at det vi vet ikke det. Vi tror at vi har oversikt av det meste. Men da legger vi til grunn av det som vi kjenner. Og så vet vi at det er tusenvis, kanskje millionvis av funksjoner som vi ikke har oversikt over i siden av. Og vi kan illustrere dette her med det som vi har rundt oss på kysten, altså med sjøfuglene og som fascinerer folk, og jeg har alltid gjort det. Dette her med store mengder med fugl som kan samle seg, der så er mye mat, og som hekker i store tette kolonier. Et fuglefjell for eksempel, der du kan ha, ja, sånn som vi hadde på runde, så hadde vi reknet med 100-120 000 par med krykje, vi hadde rundt 100 000 par med lunde, og så noen 10 000 par av en del andre. Og så ser en at dette her er et berg i havet, en fascinerende øy, som er artig å oppleve, og som i dag er like attraktiv som har vært noen gang, og i år mer intens trafikken det kanskje har vært noen gang. Og så når jeg begynner å tenke seg om, så ser en, og så må en forstå, at det er et sånt fjell i havet, det kan ikke eksistere som et punkt som er isolert fra alt mulig annet. Og slett ikke så er hovedfunksjonen til det er til å skape opplevelser for oss. At vi kan ha en fascinerende tur dit og oppleve fugl på kvelden eller på morgenen eller samme hva tidligere på dag. Skal du ha et stort fuglefjell, sånn som vi har på runde, så må du ha et havområde innenfor i alle fall 200 kilometer radius, og for enkelt å ta mye mer enn det også, der det og gjennomsnittlig gjennom alle år blir produsert så mye mat at fuglene kan finne nok til å transportere inn og få fram ungene sine. Overleve selv og transportere inn og få fram ungene sine. Og da snakker vi om store mengder, altså bare det med å få opp ungene i, så når det bestandet på runde har vært på topp, så snakker vi om i størrelse sånn 1000 tonn med mat som blir transportert inn, og så blir hentet opp til 60, 70, 80, 100, kanskje 200 kilometer ut, og for havsul og havhest så går det enda opp i 400 kilometer ut og sånn. Og sånn som jeg selv opplevde med en havsvale som jeg fanget og ringmerte en natt ut på fyr på runde, som knapt to døgn senere ble kontrollert. Og da satt hun på reiret sitt på Shetland og matet unge sin der. 440 kilometer hver vei. Hit til kysten og hente mat og tilbake og levere. Og da når vi ser og får dokumentert disse der den måten å leve på og være avhengig av et næringsgrunnlag og likevel komme ut med netto,
så forstår jeg at dette her er skapninger som har en funksjon i et mye større bilde. Og nå i det siste, bare siste, i løpet av de siste 14 dagene, så har jeg plutselig fått inn og oppdaget at det er fagfolk rundt omkring på jorda som begynner å se nærmere på dette her, og begynner å berekne betydningen av sjøfugl, bare gjødselen som de legger igjen er ut og henter mat, og den gjødselen som de legger igjen enten i havet eller på hekkeplassene sine, den har avgjørende betydning for det som skal bli produsert i samme område. Leverer tilbake igjen i form av gjødsla opp både landskapet, terrenget der de hekker, så du får en helt annen vegetasjon og i neste omgang grunnlag for andre dyre liv på den plassen. Men så hamner det igjen i havet og gjødsler opp havet, slik at det, når du gjødsler det der inne i strømmene, så blir det spredt tilbake igjen langs med kysten og blir på en måte en, ja, vi kaller det dyrking, men det er den måten naturen fungerer på. Det er kretsløp. Det henter inn og leverer og plasserer det der, og så starter det på nytt, en ny, på en sånn. Og dermed så får fuglene en helt sentral rolle i dette her kretsløpet, og hente inn organisk materiale ifra havet. Havet er rikt, produktivt, så leverer det tilbake igjen på landet, på landjorda, som der naturen kanskje ikke er. Hvis jeg ikke hadde hatt denne gjødselen her, så ville ikke du hatt den rikdommen som er fra havet rundt Svalbard i løpet av sommermånedene og levere inn i kolonien der. Det er det som gir grunnlag for at mye av både plantelivet og andre dyreliv på Svalbard. Og det tilsvarende har nå vært studier i Antarktis, på de antarktiske øyene. Det er store sjøfuglkolonier der som henter inn mat fra et veldig stort havområde. Og er det som er grunnlag for at de kan leve andre dyr og plante på i disse områdene. Så det er en del av maskineriet som vi kaller naturen. Korallrever er jo fra, tradisjonelt vært reknet som noe av det mest produktive biologiske produksjonen, altså med å skape organisk materiale. Og produsere organisk materiale i noe av det mest produktive som vi har på jorda. Vi er tilsvarende på kysten vår her i vårt område, altså norske kysten, som blir matet av Golfstrømmen som kommer på tvers av Atlanteren. Og så er det som siger ut av næringsstoff fra hele det europeiske kontinentet, altså vesteuropeiske kontinentet, som der elvene går inn i Nordsjø. Nordsjø var sengt veldig mange av det. Du har Rhin, du har Elbe, og du har disse her Oder, og disse her store vassdragene innover i Østersjøen. Men det kommer sigens ut igjen, fra Østersjøen kommer ut og driver langs med norskkysten oppover. Alle vassdrag i Sør-Norge går enda ut til dette her, til bassenget her. Og det er det som skaper grunnlaget for produksjon i havet langs med norskkysten. Uten det så har det ikke vært mulig å leve her sånn som det var fra gammelt av. Ja, det er et av elementene som vi ser i dette bildet her, det er jo også for illustrert. Det er jo det som vi kaller rødliste. Altså rødliste, det er en vitenskapelig vurdering av
sannsynligheten for at det er en eller annen art, om det er fugl eller plante eller pattedyr eller insekt, hva som helst. Om det er statistisk og vitenskapelig sett er en mulighet for at disse døyer ut i løpet av så og så lang tid, hvis den utviklingen som har skjedd i det siste vil fortsette. Så det er en sånn sannsynlighetsberekning. Og det er en kunnskap inn der, men det forteller ingenting om hva som er nødvendig for å snu en sånn trend. Og det er jo en målsetning, miljøpolitisk målsetning, at vi skal stoppe denne her degraderende av naturen rundt oss, altså at det er tap av natur. Det skal stoppe alt, og vi skal helst bygge opp igjen. Og da må vi ta til inn til hva er nødvendig for å kunne snu trenden på den ene eller andre tre arten. Der har vi et veldig godt eksempel i, når det gjelder havørna. Det er jo vårt, etter hvert den klassiske tilfelle med at det kan nytte å endre holdninger og endre måten som vi forvalter sattene på. Fordi på 60-tallet så var havørna i mange europeiske land var det vekk. I vårt land var det vekk i Sør-Norge og var på vei til å forsvinne og så videre nordover. Og så fikk vi, havørna var ikke fredet da, så fikk vi fredningstiltak. Det var det eneste som skulle til, altså et politisk vedtak som skulle til, og at folk respekterte det. Da vende trenden med en gang. Og i dag så har vi en havørnbestand over mesteparten av landet som er så store som naturen gir rom for. Det er enkelte så begynner å hakke tennene for det, begynner å stille spørsmål. Ja, men hva tider det for mye? Nei, men overlatt det til naturen og sammenhenge med dyra. Fordi det er mekanismer som ordner opp i dette. Det ser vi i havørna. Vi er i den situasjonen at den viktigste dødsårsaken blant voksne havørne, det er kamp om territoriet. Da går dødeligheten opp der, og så balanserer det av der. Og det andre det er at når du er så opptatt med å fylle med naboene dine rundt omkring, så er ikke du tid til å drive med reproduksjon eller å drive slekta videre med å forplante deg. Så da går ungproduksjonen ned. Og så møtes det seg her i en balanse. Altså det øker dødelighet på de voksne og minker rekruttering. Så balanserer det av. Litt sånn som oss mennesker da. Vi ja. Kriger om territoriet og så dreper vi hverandre. Ja, brutalt sett. Altså, og vi, men vi aksepterer jo ikke at vi skal flyge rundt og slå hverandre ihjel. Og det er jo litt sånn adferdsbiologisk, så er det litt tankekors. Dette her er to patterier på jorda, eller skapninger på jorda, som driver med denne, altså med å drepe hverandre. Det er rottene, og det er mennesker, som kriger seg i mellom, for å være den som skal gå videre. Andre. Ingen andre? Nei, det er ikke, ja, jeg skal ikke forsvare absolutt ingen andre, men det er de to som vi kjenner og som er framheldende i, kan si, i en dyrepsykologisk sammenheng, som sagt at det er tankekors at det er rotten som vi betrakter som noe av det lågeste, så det er så vi vil ikke ha dem, men det føler oss hele veien. Og jobber egentlig på samme måte som oss. De jobber i klaner, de jobber i familier, de er og som slest med hverandre og alt mulig sånt. Så det er mange likhetstrekk der som kan være litt påminning om at mennesker som den tenkende skapningen burde ha tenkt litt grann mer. Og brukt gjerne kapasiteten litt mer, kunnskapen litt grann mer. Men vi sier hele tiden at vi trenger mer kunnskap, vi har mer kunnskap. Selvfølgelig er det godt med mer kunnskap, men det viktigste er å bruke den kunnskapen som man har, og omsette den på en måte som gagner både oss selv og andre.